sitter inne og spiller spill. Hvis de ikke spiller spill, så vil de bare se en film. Nei, de vil ikke gå ut og klatre ut opp i et tre. Og jeg trenger å rinske meg for at de skal falle ned. Aldri knuse, aldri ute, aldri mor og far som roper.